Nå skal jeg fortelle deg en liten ting som gjør at du endelig lærer korrekt uttale av nesten 2000 norske ord. Dette er en feil som nesten alle som lærer norsk gjør, og det gjelder alle ord som begynner med disse 3 bokstavene. Dette er faktisk bare en av 5 feil som jeg skal vise deg i dag, og det som er bra er at dette bare er små detaljer som er enkle å fikse, samtidig som at det kommer til å ha veldig stor effekt på norsken din. Det første vi skal se på er ord som begynner på disse bokstavene. Mange tror at det heter problem og produkt, men disse 3 bokstavene uttales faktisk nesten alltid som pro. Vi sier ikke problem, men problem. Problem. Ikke produkt, men produkt. Produkt. Ikke professor, men professor. Professor. Legg merke til at den siste vokalen også er en O. Professor. Og dette gjelder som sagt veldig mange norske ord, så bare husk på det. Hvis ordet begynner med disse bokstavene, så uttaler vi det som pro med O-lyd. Og en ting til. Legg merke til hvordan nordmennene der du bor uttaler disse ordene. For de fleste har ikke trykk på første stavelse. Så ikke produkt, men produkt. Ikke profesjonell, men profesjonell. Profesjonell. Her har jeg trykk på siste stavelse. Profesjonell. Dette varierer litt ut ifra dialekt og personlige preferanser, men det vanligste er å legge trykket et annet sted enn i første stavelse. Så sjekk med nordmennene rundt deg for å høre hva som er det vanlige å si der du bor. Og forresten, hvis du liker å jobbe med detaljer som dette, så sjekk gjerne ut uttalekurset mitt i lenken under denne videoen. Akkurat dette med trykk er faktisk så viktig at det leder meg over til neste feil. Se på denne setninga med ordet ikke i seg. Jeg liker ikke denne sangen. Hvor ønsker du å legge trykket? Det veldig mange gjør feil er at de alltid legger trykk på ikke, men det er faktisk ikke så vanlig på norsk. Ikke si jeg liker ikke denne sangen, men jeg liker ikke denne sangen. Jeg liker ikke denne sangen. Det jeg gjør her er at jeg forlenger ordet liker og gjør resten av setninga raskere. Jeg liker ikke denne sangen. Det gjelder å finne ordet som er meningsbærende i setninga, altså det viktige ordet, og legge trykket der. Ikke si jeg vet ikke, si jeg vet ikke. Veldig ofte er verbet i setninga mye viktigere enn ordet ikke. Så prøv det. Med mindre du virkelig ønsker å vektlegge ordet ikke. Da er det selvfølgelig greit. Den neste feilen gjelder ord som begynner på er. Vi har faktisk en del av dem på norsk. Det veldig mange gjør feil her, er at de uttaler disse ordene med en men i de fleste norske dialekter bruker man æ. Så ikke erstatte, men erstatte. Erstatte. Og hvis du skal på et jobbintervju, så må du ikke snakke om at du har erfaring, men erfaring. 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 Legg også merke til at jeg har trykk på andre stavelse her. Så ikke erfaring, men erfaring. Bokstavene blir faktisk ofte på norsk.
særlig når de dukker opp midt i et ord. Vær, verden, berg, sverd, perfekt. Så vær litt bevisst på dette. Det skjer selvfølgelig ikke alltid, men ganske ofte. Hvis du ser et ord som har ER i begynnelsen eller i midten, så undersøk om det skal uttales eller er. Så har jeg en liten test til dere. Hører du forskjell på disse to? Du må konsentrere deg. Du må konsentrere deg. Vi skal altså se på dette ordet. Hvem av dem sier det riktig? Du må konsentrere deg. Du må konsentrere deg. Ord som begynner på K-O-N uttales kon, ikke kon, men kon. Det finnes ganske mange ord som begynner på kon, og de er også ganske høyfrekvente. Så ikke kontakt, men kontakt. Kontakt. Ikke kontor, men kontor. Kontor. Ikke kontroll, men kontroll. Kontroll. Så husk på det. Ord som begynner på K-O-N uttales kon. Men jeg vet om ett ord som av en eller annen grunn uttales kon, og hvis du vet hvilket ord jeg mener, så skriv det i kommentarfeltet. Uansett, nå lurer jeg på en ting. Hvordan uttaler du egentlig dette ordet? For det neste tipset mitt, det gjelder uttalen av kombinasjonen R og S. Veldig mange vet at det skjer noe spesielt når disse bokstavene står sammen, men det er faktisk mange som gjør feil her. For du har kanskje hørt at man skal bruke en sj-lyd her. Men problemet er at mange ikke går helt all in. Jeg hører en del folk si sj, men ofte så har de R-en først. De sier for eksempel norsk, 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 norsk. Men det er jo ikke helt riktig. Så ikke norsk, norsk, men norsk. Det skal ikke være en R-lyd her i det hele tatt. Bare sj-lyd. Norsk. Ikke person, men person. Person. Og dette gjelder også når du har R og S i overgangen mellom to ord. Ikke den er så god, men den er så god. Er så. Ren sj-lyd. Ingen R. Er så. Uttalen av R er faktisk litt komplisert, så du bør faktisk sjekke ut denne filmen også. Her viser jeg andre eksempler på hvordan vi uttaler R med andre bokstaver. Denne videoen hjelper deg både med måten du snakker på, og hvordan du forstår nordmenn som snakker fort.